Hei og velkommen til webinar i Miljødirektoratet. Temaet i dag er introduksjon til Miljødirektoratets instruks og kartlegging av naturtyper. Mitt navn er Magnus Woie. Jeg jobber i kommunikasjonsavdelingen og skal være moderator for webinaret i dag. Og jeg skal bare minne litt raskt om at vi pleier å motta en del spørsmål i løpet av webinaret og til foredragsholderne. Og da vil vi gjerne at dere bruker det som er spørsmålsfanen på høyre siden av skjermen til å legge spørsmålene der, sånn at vi kan få prioritert spørsmålene og få besvart dem som er flest ønsker å få besvart før vi avslutter i dag klokka 11. Så hvis det er noen sånn, det ligger også en chat-fane der vil jeg sitte og besvare på spørsmål underveis, og hvis det kommer spørsmål der, så vil jeg gjerne prøve å glede dere over til den andre fanen. Så det skal vi komme tilbake til. I dag så vil det bli så som før, gå i opptak, og opptaket vil være tilgjengelig kort tid etter at webinaret er avsluttet, og det vil også bli lagt det i YouTube-kanalen vår, så en egen spilleliste for hele webinarserien der. Og med det så skal jeg bare gi ordet videre til Solveig, som skal ha presentasjonen i dag. Vær så god, Solveig. Ja, hei, og velkommen til det andre webinaret i den webinarserien om kartlegging av naturtyper. Jeg heter Solveig Børve Hodal og jobber i seksjon for miljøovervåking og kartlegging. Så er jeg også med meg Idun Skjetne, som jobber i samme seksjon, og som skal hjelpe deg med å besvare spørsmål til slutt. Så i dag så skal vi ha en introduksjon til Miljødirektoratet sin kartleggingsinstruks. Jeg skal si litt om bakgrunnen for hvorfor den er utviklet. Jeg skal si litt generelt om innholdet og hvem det er som kan bruke den. Jeg skal si litt kort om Miljødirektoratet først. Vi jobber for at vi skal ha et rent og rikt miljø i Norge. Vi har ca. 700 ansatte som er fordelt på Oslo og Trondheim og Statens naturoppsyn sine lokalkontor. Vi jobber med veldig mange ulike temaer innen klima, naturmangfold, forurensning og friluftsliv, og vi dekker alle økosystemene. Miljødirektoratet er et statlig forvaltningsorgan som gjennomfører og gir råd om utvikling av klima- og miljøpolitikken. Vi gir faglig råd i konkrete klima- og miljøsaker, og vi er faglig uavhengig. Men vi gjennomfører oppgaver basert på årlige tildelingsbrev fra Klima- og Miljødepartementet. Og da skal jeg over til å si litt om hvorfor vi har utviklet Miljødirektoratet sin kartleggingsinstruks. Da starter vi med å gå tilbake til 2014, for da gikk miljøorganisasjoner og næringsorganisasjoner sammen og krevde et kunnskapsløft for norsk natur. Og da sendte de et brev til regjeringen, der det blant annet sto at det er i alles interesse at vi får på plass denne kunnskapen. For med kunnskap så vil det åpenbart bli lettere å ta hensyn til biomangfoldet. Og det her var Stortinget og regjeringen enige i. Og de gikk sammen inn for et stort løft av kunnskap om norsk natur. Og resultatet ble da satsningen på økologisk grunnkart. Det økologiske grunnkartet, det har tre hovedelementer, som er at det skal gjennomføres en stor økning i kartleggingen av natur som en del av kunnskapsoppbyggingen. Vi skal få til bedre samordning av kartlegging,
og tilgjengeliggjøring av kartlag. Og all informasjon skal bli tilgjengelig i en felles portal. Og den har allerede blitt lansert 3. desember i fjor. Så det vi skal snakke om i dag, det den første delen av det økologiske grunnkartet. Altså hvordan vi har gått fram for å skaffe mer informasjon om norsk natur. Så naturtypekartlegging i felt, det har vært den største enkeltsatsingen, og det har fulgt med mye penger med denne satsingen. I perioden 2015-2020 så det kartlagt for rundt 240 millioner. Og så langt så 1,8% av landets areal undersøkt for naturtyper. Og det her tilsvarer mer enn andelen areal som utbygd i Norge. Og vi har nå over 60 000 lokaliteter. Så målet for kartleggingsarbeidet det å tilby et godt kunnskapsgrunnlag og etablere systemer og verktøy for kartlegging og få forvaltningsrelevante data som tilpasset brukeren. Og vi ønsker også en kostnadseffektiv kartlegging. Og det venstre i bildet her så ser vi et eksempel på hvordan naturtyper ser ut i kart. Der de lilla områdene naturtyper etter Miljødirektoratet sin instruks. Og den biten som markert med blått, det naturtypen slåtteeng. Og den gjengitt i bildet her. Og så det viktig å minne om at kartet med naturtyper det utgjør kun et rent naturfaglig kunnskapsgrunnlag. Så det at en slåtteeng har kommet på kart, det betyr ikke nødvendigvis at den verdifull, men det sier noe objektivt om at her det en slåtteeng. Så kartet det sier ikke hvordan naturtypen eventuelt skal tas hensyn til i arealforvaltning. For det blir fastsatt gjennom ulike regelverk som styrer aktivitetene i et område. Som for eksempel plan- og bygningsloven i utbyggingssaker. Så når kunnskapsløftet for norsk natur ble vedtatt, så kom det flere føringer for hvordan kartleggingen skulle gjennomføres. Og en del av de føringene de kom i stortingsmeldingen Natur for livet i 2015-2016. De føringene her de gikk blant annet ut på å styrke kartleggingen av natur som enten trua, viktig for mange arter, dekke sentrale økosystemfunksjoner eller spesielt dårlig kartlagt. Og kartleggingen den skal prioriteres i områder der kartleggingen gir stor samfunnsnytte. Og det vil si områder med stor aktivitet og stort utbyggingspress, både på land og i sjø, og der klimaendringene forventes å føre til raske endringer. Og så det et grunnleggende premiss for hele satsningen at kartleggingen skal være basert på Artsdatabankens Natur i Norge-system. Så da det disse føringene som ligger til grunn for den instruksen vi har i dag. Og føringene de ga grunnlag til det opplegget som skissert her. Først så har vi et utvalg av naturtyper som skal kartlegges i tråd med føringene. Og det utvalget her det presenteres i instruksen. Så har vi et
et utvalg av areal, der hele arealet gjennomsøkes for de naturtypene som står i instruksen. Og de utvalgte naturtypene de kartlegges, beskrives med NIN-enheter og gis en lokalitetskvalitet. Så får vi et kart som viser både fravær og forekomst av naturtyper etter instruksen. Og da hele det avgrensede området gjennomsøkt. Men i områder som ikke markert med lilla, der ble ingen av typene i instruksen funnet. Og da skal jeg over til å si litt mer om Miljødirektoratets instruks. Kartleggingsinstruksen den bygger på et ganske omfattende kunnskapsgrunnlag som har blitt opparbeidet siden 2015. Og til bunns i instruksen så ligger Natur i Norge-systemet fra Artsdatabanken og Naturhistorisk museum og Norsk rødliste for naturtyper. Og i tillegg så det eksperter som har vært med på å lage forslag til naturtyper og metode for lokalitetskvalitet. Og vi har hatt en uttesting og evaluering av metoden for lokalitetskvalitet i samarbeid med både kartleggere og ekspertgrupper. Og hvert år så har kartleggerne vært med på en evaluering av kartleggingen. Så alt det her til sammen, det bygd inn i instruksen. Så det har vært en stor utviklingsprosess, der kartleggingen fra 2015, 2016 og 2017 var helt forskjellig fra den kartleggingen som har vært fra 2018. Så 2018 det var det første året som vi presenterte en kartleggingsinstruks på det formatet som vi har nå. Og etter 2018 så har instruksen vært ganske stabil. Fra 2019 til i år så har det kun vært små endringer. De føringene vi fikk i stortingsmeldingen, de sa ikke direkte hvilke naturtyper som skulle kartlegges. Så derfor så har vi gjort om føringene til utvalgskriterier for naturtyper. Og de utvalgskriteriene vi har landet på, det at naturtypene som kartlegges, de skal være trua naturtyper, nærtrua naturtyper, spesielt dårlig kartlagte naturtyper, eller naturtyper som dekker sentrale økosystemfunksjoner. Og de her omfatter så langt leveområder for trua og nærtrua arter. Og så skulle vi gjerne hatt med naturtyper som viktig for mange arter også. Men her det foreløpig kunnskapsmangel som gjør at vi ikke har fått med det her kriteriet. Og det samme gjelder for naturtyper med internasjonale forpliktelser. Men på sikt så håper vi at vi også får med den kriterien her. Nå, Miljødirektoratet sin kartleggingsinstruks, den gir altså utvalget av naturtyper som skal kartlegges, hvordan kartleggingen skal gjøres, og hvordan man får en økologisk lokalitetskvalitet på de lokalitetene som har blitt kartlagt. Totalt så det 111 naturtyper som prioritert for kartlegging og som gis i instruksen.
Og instruksen den dekker alle økosystem. Der vi har 17 naturtyper I naturlige åpne områder under skoggrensa. Vi har 13 I fjell, 45 I skog, 9 I seminaturlig mark, 27 I våtmark, og så har vi 1 landform. Og det 28 naturtyper som inkludert fordi de har en sentral økosystemfunksjon. Og så det 83 naturtyper som basert på norsk rødliste for naturtyper fra 2018. Og her så har også de fleste sentral økosystemfunksjon, men det var ikke derfor de kom med. Og 83 naturtyper, det flere enn det som på rødlista. Og det fordi noen av naturtypene på rødlista ganske bredt definert, og vi avhengig av mer detaljert kunnskap I kartleggingen. Så for eksempel lågurt edellauvskog, den rødlista som sårbar. Men det her angir all edellauvskog, og vi vil jo gjerne ha mer detaljert info om hva slags treslag som finnes I skogen. Så derfor så det skilt ut ulike kategorier under den rødlista naturtypen som kartlegges direkte. Dem kaller vi for underordnet naturtyper, og så har vi overordnet naturtyper over det. Her så ser vi hvordan instruksen ser ut for naturtypen lågurt eikeskog. Og instruksen den har egen sida for hver enkelt av de 111 naturtypene. Så her så har vi både en beskrivelse av karakteristiske egenskaper og påvirkninger for denne naturtypen. Vi har utvalgskriterier som sier hvorfor den med I instruksen. Og vi har NIN-definisjonen I den lille tabellen på første sida. Og det her Og det det som angir nøyaktig hva det som kartlegges som en del av den naturtypen her. Og på den andre siden så har vi hvilke variabler som inngår I lokalitetskvalitet for den naturtypen. Først så har vi en tabell som viser hvilke variabler som inngår I tilstandsvurdering. Og så har vi en tabell som viser hvilke variabler som inngår I naturmangfoldsvurdering. For akkurat den här naturtypen. Och tillsvarende finnes för de andra typerna. Och så är det slik med lokalitetskvalitet att när du har en värde för tillstånd och en värde för naturmangfald så sammanställer man det utifrån det diagrammet vi ser till höger här. Så har vi tillstånd längs den ena axeln og naturmangfold langs den andre. Så gitt at du har dårlig tilstand og lite naturmangfold, da får du lav kvalitet. Og det for eksempel tilfelle I bildet til venstre her, der vi har en kystlynghei med lav kvalitet fra Smøla kommune. Og bildet til høyre det viser en kystlynghei fra Fjell kommune med svært høy kvalitet. Og det betyr at tilstanden god og at naturmangfoldet stort. Og grunnen til at vi har lokalitetskvalitet det at naturtyper de kommer I ulike kvaliteter. Og kartleggingen den skal kunne gi et grunnlag for prioritering I planprosesser. For eksempel hvis du har en kommune med mye kystlynghei, så det kanskje viktig når du skal gjennomføre tiltak at du heller kan ta vare på kystlyngheia av svært høy kvalitet enn den med lav kvalitet, hvis du da må prioritere mellom lokaliteter av samme naturtype. Så ønsker vi at mest ressurser skal legges inn I kartleggingen med litt høyere kvalitet. Så
Hvis du får svært redusert tilstand, så skal du ikke gå videre og score naturmangfold, for da får de lokalitetene her automatisk svært lav kvalitet. Så kartleggingen, den gjøres på iPad i et eget kartleggingsverktøy som utviklet av Miljødirektoratet, som heter NINApp. Og appen, den spesialtilpasset til instruksen, så slik at når du velger for eksempel en lågurt lyngfurukalkskog, sånn som de har gjort på bildet her, da får du opp automatisk hvilke variabler du skal score for å finne lokalitetskvaliteten for akkurat den naturtypen. Og det her det gir en heldigital kartlegging, slik at resultatene går tilnærmet rett inn i våre publiseringsløsninger. Så er det da Natur i Norge-systemet, eller NIN, som språket i instruksen. Og noen av dere kjenner kanskje til NIN-systemet allerede. Men hvis det noen som ikke gjør det, så vil jeg gi en helt kort introduksjon til NIN. Så NIN det da et stort system som skal brukes til å beskrive absolutt all natur i Norge. Og det skal kun beskrive naturen på ulike nivå. Helt fra store landskapstyper med fjell og fjorda, og helt til bittesmå livsmiljø. Og midt imellom de her to nivåene så finner vi natursystemnivået. Og det her vi har våre naturtyper. Og natursystemnivået, det skal kunne brukes til å beskrive all natur, og derfor så det delt inn i hovedtypegrupper. Og det 7 ulike hovedtypegrupper. For eksempel så marine vannmasser en hovedtypegruppe. Ferskvann en annen hovedtypegruppe. Så har vi snø- og issystemer, som en egen gruppe, og fastmarkssystemer, en egen hovedtypegruppe. Og det i fastmarkssystemer og våtmarkssystemer som de hovedtypegruppene som Miljødirektoratets instruks innenfor. Og dette jo et altfor grovt og overordnet nivå for vår kartlegging, så vi trenger en finere inndeling. Og da deles hovedtypegruppene inn i hovedtyper. Da har vi for eksempel skogsmark, som en hovedtype, og seminaturlig eng, en annen hovedtype. Så det sånn at NIN-systemet skal kun brukes til å beskrive og kartlegge all natur, og derfor så har vi også og derfor har også sterkt endret natur en egen hovedtype. Så i bildet her så ser vi et eksempel på asfalt, som i hovedtype T37, ny løs fastmark. Hovedtypene de deles videre inn i grunntyper. Da har vi for eksempel lågurtskog, blåbærskog og bærlingsskog, som vi ser eksempel på her. Men til sammen så det over 700 grunntyper i NIN-systemet. Og grunntypene de slås sammen til kartleggingsenheter som kartlegges. Og i tillegg så finnes det et beskrivelsessystem for å beskrive all den naturen som ikke tas inn i grunntypene. Og det kan for eksempel være hvilke treslag som finnes i skogen. Det bruker man beskrivelsessystemet for å beskrive. Så her så ser vi inndelingen i grunntyper i skogsmark satt inn i det økologiske rommet.
med kalkinnhold på den ene aksen fra kalkfattig til svært kalkrikt. Da har vi uttørkningsfare på den andre aksen fra frisk mark til svært tørkeutsatt. Og det her gir 16 ulike grunntyper I skogsmark. Og I tillegg så har vi 4 grunntyper som kildevannspåvirket. Og her så får vi en ganske detaljert beskrivelse av skog. Så hvis du for eksempel har kalkfattig frisk mark, da du I en blåbærskog. Og det en helt spesifikk grunntype I din systemet. Og I tillegg så kan vi beskrive andre egenskaper, som om det naturskog eller normalskog. Hvilken hogstklasse vi har, om det død ved eller gamle trær, om vi står I en edelauskog eller barskog. Og det her og veldig mye mer, det beskrives med beskrivelsessystemet. Så over til de naturtypene som vi ønsker å få på kart. Det kan for eksempel være boreal regnskog, kalkgranskog, rik sandfureskog eller olivinskog. Og for å få utfigurert dem her, da må vi bruke en kombinasjon av grunntypene og av beskrivelsessystemet. Og det det vi gjør I den NIM-definisjonen som gis I instruksen. Så her så det oppgitt hvilke hovedtyper og grunntyper I NIM-systemet som skal kartlegges for lågurt eikeskog. Og I tillegg hvilke andre variabler som må være inntitt. Så her det 4 grunntyper. Her har vi T4, C6, 7, 10 og 11. Og I tillegg så må det være mer enn 50% eik. Så instruksen den angir altså hvilke naturtyper som skal kartlegges og beskrive det med kartleggingsenheter og beskrivelsesvariabler fra NIM-systemet. Men hvis du ønsker å vite hvordan du skal avgrense naturtypen, eller du skal finne ut om du står I en T4 C6 for eksempel, da må du gå inn I NIM-veiledningsmateriell fra Artsdatabanken for å se hvordan du avgrenser kartleggingsenheter. Og for å finne ut hvordan du setter grenser for det området som har mer enn 50% eik, da må du også gå inn I NIM-veiledningsmateriell for å se hvordan du avgrenser egenskapsområdet. Instruksen den sier også hvordan man vurderer lokalitetskvalitet for hver enkelt naturtype. Og til det så bruker vi NIM-variabler. Men når du skal vurdere om du står på trinn 3 eller 4 på en gitt variabel, da må du også gå til NIM-veiledningsmateriell. Instruksen den finnes på våre nettsider, og der kan den også lastes ned. Vi har også en egen nettside som heter Veileder for kartlegging av naturtyper på land. Og her kan man lese mer om naturtyper, hvordan de kartlegges og hvordan data brukes I forvaltningen. Så dette samsvarer også med informasjonen som står I instruksen. Så over til hvem det som bestiller kartlegging. Og så langt så det Miljødirektoratet som har vært den største bestilleren. Og vi har kartlagt for 240 millioner siden 2015. I 2020 så hadde vi oppdrag for 64,5 millioner. Hvor vi hadde 26 kontrakter fordelt på ulike kartleggingsfirmaer.
Og I år så har vi oppdrag for 66,5 millioner. Og vi har 22 kontrakter som snart blir tildelt firmaen. De arealene som vi kartlegger, de meldt inn av statsforvalterne rundt I landet. De bruker da sin lokalkunnskap med hjelp fra kommunene til å melde inn områdene. Og det skal gjerne være områder hvor det stor aktivitet og utbyggingspress, og der man kan forvente å finne terrestriske naturtyper etter Miljødirektoratets instruks. Og vi får inn mye mer areal enn det vi klarer å kartlegge for de pengene vi har tilgjengelig. Så derfor så prioriteres områder der det størst sjans for at begge kriteriene oppfylt. Det også mulig for andre aktører å bestille kartlegging av naturtyper etter Miljødirektoratet sin instruks. Og da få tilgang til de samme verktøyene som vi bruker for vår kartlegging, slik at det som kartlegges kommer inn I det samme kartlegget som det kartleggingen som vi finansierer gjør. Vi har en egen veileder på nettsidene våre som beskriver hvem som kan bestille kartlegging, hvilke krav som må være oppfylt og hvordan du gjør det. Vi hadde også et webinar om bestilling av kartlegging av naturtyper 10. mars. Og dette ligger I opptak på Miljødirektoratet sin YouTube-kanal. Så det anbefales å se det opptaket hvis du har tenkt å bestille kartlegging. Foreløpig så det statsforvaltere, kommuner, sektormyndigheter og tiltakshavere som kan bestille kartlegging av naturtyper på land. Og det grunnleggende kravet det at du må følge vår instruks I kartleggingen. Og bestiller eller nøkkelperson I kartleggingsoppdraget kan søke om tilgang til bestillingsverktøyet via denne nettsiden. Så det et enkelt bestillingsskjema som dere finner her. Og den som bestiller, den får tilgang til prosjektinnmeldingsløsninger. Og der kan en spesifisere hvilket areal det som skal kartlegges, og hvem som skal kartlegge det. Og så får kartleggeren tilgang til NINWEB, NIN-app og Arter-appen. NINWEB, det brukes til forberedelse og ferdigstilling av kartleggingsdata på PC. Mens NIN-app brukes til kartlegging ute I felt på iPad. Arter-appen den brukes til artsregistreringer. Det gjennomføres også artsregistreringer av for eksempel rødlistearter og fremmede arter I tillegg til naturtypekartlegginger. Det NIN-app som vi ser på det øverste bildet her, og så har vi Arter-appen nederst. Men for å få tilgang til NINWEB og NINApp så det en del kartleggerkrav som må tilfredsstilles. Så da skal jeg over til å si litt om hvem det som kan kartlegge. Så vi har minimumskrav til kompetanse hos kartleggere. Og det at alle kartleggere Den skal ha et minimum av NIN-kompetanse og generell naturfaglig kompetanse. Og det betyr I henholdsvis et kurs I NIN 2 med 2 dagers varighet. Og en bachelor I biologi, økologi eller naturfag. Eller dokumentert erfaring som kan kompensere for manglende formell utdanning. Og det å kartlegge, kan være komplisert, så hvis du skal greie å gjøre en god kartlegging, så
må du mest sannsynlig ha flere fellsesonger bak deg. Derfor så er det et krav det at I alle oppdrag så må det være en eller flere nøkkelpersonell. Og dem som står og det dem som står ansvarlig for kvaliteten I det som kartlegges. Så kravet at minst en nøkkelperson I oppdraget skal ha praktisk erfaring med naturtypekartlegging basert på natur I Norge versjon 2. Og et absolutt minimumskrav til praktisk erfaring for nøkkelpersoner to sesonger som aktiv kartlegger, med til sammen minst 4 måneder feltarbeid med kartlegging, eller tilsvarende erfaring bygd opp over flere sesonger. Erfaringen den skal være basert på enten kartlegging etter Miljødirektoratets instruks fra 2015 til 2020, basiskartlegging I verneområder eller misning. Det firmaet som har ansvar for opplæring og kalibrering av egne kartleggere. Og derfor må alle firmaer ha en egen opplæringsplan. Så I tillegg så det viktig å unngå at ulike firmaer kartlegger på hver sin måte. Vi ønsker at det skal være likt på tvers av alle firmaer, og derfor så anbefaler vi at alle oppdrag har en nøkkelperson som deltar på kalibreringssamlingen vår I juni. Så det for å sikre at alle nøkkelpersonell fra ulike firmaer har den samme forståelsen av kartleggingsinstruksen og gjennomfører kartleggingen på samme måte. Og kartleggere med lite kartleggingserfaring, de bør få grundig opplæring innad I firmaet for å sikre at kartleggingen blir bra. Alle firmaer bør ha en kvalitetskontroll internt I firmaet før dataen sendes til godkjenning til oss. Så når dere har gitt beskjed til Miljødirektoratet at kartleggingen ferdig, og data sendt til godkjenning, da sjekker vi de dataene som levert. Og vi sjekker om de I henhold til kartleggingsinstruksen. Og data som ikke det, blir sendt I retur til kartlegger. Og vi sjekker for eksempel at alle variabler utfylt, og om det feil I kartleggingsenheten. Og etter fristen for at data skal være ferdig, som 14. januar 2020, så gjennomfører vi en stor godkjenningsrunde. Og dataen som vi godkjenner, den publiseres på kart. Så slik ser de publiserte dataen ut I naturbase, og de ligger under kartlaget naturtyper NIN. Så her vises både dekningskartet, som det blå omrisset, og naturtypelokalitetene I lilla og rosa. Så her så kan du velge om du vil ha dekningskartet på eller av. Da får du se hvilket område som gjennomsøkt for naturtyper. Og du kan også velge mellom å vise alle naturtypene eller bare å vise naturtyper med en gitt lokalitetskvalitet. Så på bildet her så alle skrudd på. Det de ulike rosa fargene, de viser lokalitetskvaliteten. Det svært høy kvalitet, har mørkest farge, og lav har lysrosa farge. I tillegg så kan du gå inn på en lokalitet og få opp mer informasjon I et faktaark.
I faktaarket så ser du hva slags naturtype det og hvorfor naturtypen kartlagt. Her så ser vi en kystlynghei, som en trua naturtype. Den her har lav kvalitet. Og lokalitetskvaliteten, det jo en funktion av tilstand og naturmangfold. Og den lokaliteten her kan vi se har dårlig tilstand og moderat naturmangfold. Og faktaarket, det gir også en beskrivelse som sier noe om hva det som ligger til grunn for at tilstanden satt som dårlig og naturmangfoldet til moderat. Og du kan også se hvilke variabler som ligger bak de ulike registreringene. Du kan også få info om når det ble kartlagt, og om det usikkerhet I naturtypebestemmelsen. Og vi får også en generell beskrivelse av naturtypen. Resultatet det blir tilgjengelig I ulike innsynsløsninger. Så de samme dataen finnes både I naturbase, I portal for økologisk grunnkart og på miljøstatus. Så det her var da den generelle introduksjonen til instruksen. På neste webinar 14. april så vil vi gå gjennom endringene som gjort I instruksen fra 2020 til 2021. Og 21. april så har vi en gjennomgang av de tekniske verktøyene for kartlegging, hvordan de fungerer og hvordan de brukes. Så det de her webinarene vi tenker mest aktuelle for kartleggere. Og det siste webinaret om bruk av kartlegging 17. juni, det relevant for alle som bruker data I arealforvaltning. Så da det bare å gå inn på nettsidene våre og registrere seg på webinarene hvis dere ønsker å delta. Så da vi over til spørsmål. Tusen takk. Da skal vi bruke resten av tiden som satt av til å gå gjennom spørsmål. Og da vil vi først prioritere de spørsmålene som flest har ønsket svar på og stemt opp. Og så kan det hende at det ikke alle spørsmål vi får besvart nå, og da vil vi sende skriftlig svar på de I etterkant til dere som har deltatt. På webinaret. Så da starter jeg på toppen her. Da det et spørsmål fra Kristin Moldestad. Ser at alm og ask ikke skal kartlegges telle som rødlistearter. I ny rødliste har de oppjustert status. Har Miljødirektoratet noen tanker om rundt dette? Ja, det stemmer at I instruksen for enkelte naturtyper hvor rødlistearter vektlegges, så det unntak for alm og ask. Og den instruksen som gjelder for 2021, den basert på nåværende rødliste for arter fra 2015. Så akkurat her og nå så kan jeg ikke si hvordan dette vil bli I en eventuelt revidert versjon av instruksen, men vi tar med oss dette innspillet her, og vi skal vurdere det. Så går vi til neste spørsmål fra Bjørn Petter Løfall. Hva skjer med en kartlagt NIN I naturbase, altså da NIN-lokalitet, som senere blir ødelagt, for eksempel gjennom nedbygging? Hva vil da skje med data om NIN-figuren? Vil den bli slettet? Nå det jo sånn at kartleggingen den gir en
et her og nå bilde, et øyeblikksbilde av, av naturen. Og det er det som vises på kart i naturbase, er som den lokaliteten var på kartleggingstidspunktet. Men hvis det skjer endringer for en lokalitet, så vil det jo være mulig å få oppdatert de dataene i tråd med de, de endringene som har skjedd. Og vi i Miljødirektoratet, vi skal nå jobbe fremover med retningslinjer for den type oppdatering av data, og så utvikle en egen redigeringsapplikasjon for oppdatering og feilretting av, av publiserte lokaliteter kartlagt etter Miljødirektoratets instruks. Så dette vil det komme mer informasjon om etter hvert. Skal vi se, og så er det et spørsmål her fra Siri Gilbert. Har dere oversikt over hvor stor andel eller arealer med naturtyper som faller utenfor menyen versus DN 13, altså hvor mye mister vi av kunnskap om mindre viktige naturtyper? For eksempel C-verdier som tidligere ble fanget opp i DN 13-kartlegging når vi nå må følge NIN-instruksen. Det enkle svaret er at vi har jo ikke en sånn oversikt, og her er det jo forskjeller i de to metodene, både knyttet til hvilken natur som kartlegges, og metode som gjør at ikke det er direkte sammenlignbart. Men jeg kan se om vi kan gi et litt mer utfyllende svar på det skriftlig i etterkant. Neste spørsmål som kommer opp her er da fra Stine Krogfjord. Siden instruksen har endret seg så mye siden 2015, betyr det at kartlegging etter disse instruksene er utdatert og må kartlegges på nytt? Det stemmer at instruksen har endret seg mye, særlig fra kartlegging gjort i perioden 2015 til 2017. Og derfor så har Miljødirektoratet gjort supplerende kartlegging i de områdene som ble kartlagt i perioden 2015 til 2017. Så de dataene som finnes i naturbase, de er fra 2018 eller nyere. Så det er oppdaterte data. Og så er det sånn at akkurat for de dataene i 2018, så er det skjedd noen endringer ved at det er noen flere naturtyper som er lagt til instruksen. Så i området kartlagt i 2018, så kan det være behov for tilleggsregistreringer. Og da finner dere mer informasjon om det på nettsidene våre i en veileder som heter Kartlegging av naturtyper på land. Så er det et spørsmål her fra Jørn Magne Forland. Kan en kommuneansatt gjennomføre kartlegging dersom to dagers kurs NIN er gjennomført og har riktig utdanning, så lenge en har hyret inn en nøkkelperson som kan kvalitetssikre? En kommuneansatt som oppfyller de minimumskravene til kompetanse som gjelder for alle kartlegger i oppdraget, kan inngå som kartlegger i et kartleggingsoppdrag. Så en kommuneansatt som oppfyller de kravene kan inngå som kartlegger. Men det holder ikke å hyre inn en nøkkelperson som kun skal kvalitetssikre kartleggingen, så det må inngå en nøkkelperson i det kartleggingsoppdraget. Og så er det en del krav vi stiller til hvilken rolle nøkkelpersonen skal ha i oppdraget, som også innebærer praktisk kartlegging i felt ved oppstart av nye faglige utfordringer og flere krav da, som dere finner mer detaljert i det webinaret som vi holdt tidligere om å bestille kartlegging av naturtyper. Og dere finner også den informasjonen i vår nettbaserte veileder som heter Bestille kartlegging av naturtyper på land. Så der står det også hvilke krav som stilles til en nøkkelperson i oppdraget. Så er det et spørsmål fra Janne Horn Erat. Hvordan vil Miljødirektoratet sørge for at kartleggere får nødvendig erfaring? I dag må vi ansette nøkkelpersoner. Altså, kartleggingsfirmaene må jo selv sørge for at de har kartleggere som er kvalifisert og som har den nødvendige kompetansen som kreves i kartleggingen.
Og kartleggere som da inngår i oppdrag vil jo få kurs og erfaring, men det firmaet selv som må sørge for å ha ansatt personer som oppfyller de kravene. Og vi ser jo nå at det blir stadig flere kartleggere som har praktisk erfaring med kartlegging etter Miljødirektoratets instruks, og dermed også kan oppfylle krav om å være nøkkelpersoner i kartleggingsoppdrag. Så neste spørsmål fra Kristin Nordli. Er det laget kriterier for kartlegging i ferskvann, vassdrag og marine områder? Hvis nei, når kommer de? På grunn av utvikling av NIN-systemet, så har jo den kartlegging etter NIN for ferskvannsnaturtyper og marine naturtyper har ligget litt på vent. Men her skjer det mye utviklingsarbeid nå, og det jobbes blant annet etter hvert med å utvikle kartleggingsinstrukser for kartlegging av naturtyper i ferskvann og marine naturtyper etter NIN. Men akkurat når det blir klart for å brukes i praktisk kartlegging, det er for tidlig å si. Og det kan hende vi kan gi et litt mer detaljert svar på det skriftlig i etterkant. Et spørsmål fra Helge Midtun, skal vi se, nå hopper det litt her. Hvordan skal grunneiere, planmyndigheter og tømmerkjøpere forstå hvor mye hensyn som skal tas i kartleggingen? Som Solveig sa, så utgjør jo de kartfestet lokaliteten med lokalitetskvalitet, de utgjør et rent naturfaglig kunnskapsgrunnlag. Og så er det det regelverket som styrer aktiviteten i et område, som bestemmer hvordan det eventuelt skal tas hensyn til. Men når det gjelder for eksempel bruk av data i konsekvensutredninger, så har vi jo publisert Miljødirektoratet en egen veileder for konsekvensutredninger for klima- og miljøtema. Og der inngår det også verdisetting av naturtyper kartlagt etter Miljødirektoratets instruks, som vi kan sende lenke til den veiledningen i etterkant av webinaret. Så det et spørsmål fra Bjørn Petter Løfall. Hvorfor må såkalte forvaltningsrelevante artsdata både i beskrivelse av lokaliteten og i artsops dobbeltarbeid bør være unødvendig, da artsdata i GBIF er standardiserte data, skapt med tanke på gjenbruk i statistikk og kartverktøy? Instruksen er jo lagt opp sånn at det skal være minst mulig dobbeltarbeid, men samtidig skal den informasjonen være etterprøvbar fra kartleggingen. Men for eksempel så er det jo ikke krav om at habitatspesifikke arter som inngår i vurdering av naturmangfold, det er ikke krav om at de skal kartfestes som artsobservasjoner, men nye observasjoner av rødlistearter, de skal registreres og leveres til artskart. Og inngår også i tillegg med en egen variabel for å vurdere naturmangfold, hvor det angis antall arter fordelt på ulike rødlistekategorier for de naturtypene hvor det inngår. Så det et spørsmål fra Siri Gilbert. Hvordan blir NIN-kartlegging tatt hensyn til PFC-skogstandarden? Hvilke verdier må det tatt hensyn til ved hogst? Det er, så vidt jeg vet, ikke avklart ennå hvordan det vil bli, men jeg skal undersøke om vi kan gi et litt mer detaljert svar på det skriftlig i etterkant. Og så det et spørsmål fra Audun Skrindo. Skal vi se, hva regnes med som utbygd når du nevnte at det er mindre enn 1,8 utbygd areal i Norge? Da har vi brukt
definition och statistik fra Statistisk sentralbyrå. Så de oppgir da at bebygd areal utgjør 5518 kvadratkilometer og 1,7% av landet. Og vi har da totalt kartlagt et areal på 5878 kvadratkilometer og da cirka 1,8% av landet. Jeg kan ta et spørsmål her fra Jørn Magne Forland. Hvor mye verdi har lokaliteter kartlagt etter DNA-bok 13 nå som utelukkende NINN skal brukes videre? Altså data fra DNA-bok 13, det utgjør jo nå et parallelt kunnskapsgrunnlag til data kartlagt etter NINN, og vi fortsatt blir tatt hensyn til i arealforvaltning. Så for eksempel i den nye veilederen for konsekvensutredninger, så er det også angitt hvordan lokaliteter etter DN-håndbok 13 skal tas hensyn til. Og så har vi litt mer detaljert informasjon om vurdering av data fra DN-håndbok 13 sammenlignet med NINN i den digitale veilederen vår som heter kartlegging av naturtyper på land, og dette blir kanskje også tema på det webinaret vi skal ha om bruk av data som blir 17. juni. Så er det et spørsmål fra Camilla Pettersen. Med hvilken frekvens vil økologisk grunnkart, NINN-kart bli oppdatert? Det er jo sånn at økologisk grunnkart og NINN-kart, det er jo oppdatert med den informasjonen vi her har her og nå. Så hvis det foreligger ny kartlegging eller ny data fra kartleggingen, så vil det komme der når det er publisert i det datasettet Naturtype Miljødirektoratets instruks, som da dataene fra vår kartlegging inngår i. Og data blir publisert ganske umiddelbart etter at data er ferdigstilt av kartleggere, og så etter det igjen kvalitetssikret av oss i Miljødirektoratet. Da begynner vi å nærme oss slutten, så jeg tar ett eller to spørsmål til, og så tenker jeg vi avslutter. Det er et spørsmål fra Siri Gilbert. Har dere maler eksempel på konkurransegrunnlag for utlysning av NINN-kartlegging som kommune kan bruke? På webinar om å bestille kartlegging av naturtyper som vi holdt i mars, så var vi litt innom dette her. For vi har lagt ut noe veiledning om anskaffelse av kartleggingsoppdrag, blant annet rettet mot kommuner, som finnes i veilederen på nettsidene våre som heter Bestille kartlegging av naturtyper på land. Men et sånn eksempel på konkurransegrunnlag, det har vi, eller mal, det har vi ikke lagt ut, men vi vet at det er noe som er etterspurt, og vi kommer til å jobbe for å få det på plass etter hvert. Men jeg kan ikke på nåværende tidspunkt si når det eventuelt vil komme, men vi noterer det som et ønske og innspill. Så da er det 2 minutter igjen, så jeg tror vi setter strek for spørsmål nå, og så ville vi som sagt sende ut skriftlig svar på de spørsmålene som vi ikke rakk å besvare på webinaret. Og så ønsker jeg i hvert fall dere som er kartleggere velkommen til webinar neste uke om kartlegging etter Miljødirektoratets instruks, og da med fokus på endringer i instruksen fra i fjor til i år. Så jeg vet ikke om du har noe mer å tilføye, Magnus, før vi sier takk for oss. Nei, da tenker jeg vi kan avslutte. Klokka er straks 11, så takk for i dag og ses neste gang. Ha det bra. Tusen takk. Ha det.